Hei, jeg heter Charlotte. Jeg lurer på hvor alle skattepengene våre går til. Jeg vet at Arbeiderpartiet vil øke skattene hvis de kommer i regjering. Hva er det de skal bruke det på? Hei, Charlotte. Vi i Arbeiderpartiet mener at de som har mest fra før, må bidra mest. Skattepengene ønsker vi å bruke på områder som helse, sånn at for eksempel døra til helsesøster er åpen hver dag når du er på skolen. Vi vil bruke det på skole, sånn at det blir flere lærere i klasserommet, og vi vil bruke skattepengene på arbeid, sånn at du har lærlingeplass når du er ferdig på skolen, og at du er sikret trygge og gode hele stillinger. Hei, jeg heter Fredrik, og jeg lurte på i forhold til sånn som når vi betaler årsavgift. Det er jo ufattelig mye penger som kommer inn, men så lite som blir brukt på det burde bli brukt på, i forhold til vei og det som det skal gå til, da. Så vi sier at vi er liksom verdens rikeste land, men de har jo bedre veier langt ute i Gok. Hei, Fredrik. Det blir brukt mye mer på utbygging av veier i Norge enn det blir tatt inn på bilavgifter. Når det gjelder det generelle utgiftsnivået for oss som har bil, så handler dette både om finansiering av veiene våre, men også å gjøre oss som forbrukere mer bevisste på klima- og miljøspørsmålene rundt bilbruk. Hei, jeg heter Philip. Jeg lurte på hvorfor dere har sendt flere hundre innvandrere ut av landet nylig. Hei, Philip. Vi lever i en tid med store folkevandringer. Arbeiderpartiet vil at Norge skal bidra internasjonalt for å sikre og trygge folk på flukt. De som har et behov for sikkerhet skal få opphold i Norge. De som ikke har dette behovet får ikke opphold. Det mener vi er en streng, rettferdig og human asylpolitikk.